Denne uken ble det kjent at Ruskenpatruljen I hovedstaden må ut og plukke menneskelig avføring etter romfolket minst en gang om dagen. Problemet nå blitt så stort at ordførerkandidat I Oslo, Carl I. Hagen, han sier til Nettavisen at det på tide å straffe romfolket for at de forurenser byens parker på denne måten. Mens du, Arild Knudsen, som jobber mye på gata blant annet med narkomane, du mener kommunen selv må ta ansvar for at situasjonen nå blitt så ille her I byen. Hvorfor det? Jeg mener det et menneskerettsperspektiv å ta vare på de innbyggerne som befinner seg I kommunen. Og kommunen har et ansvar for de som oppholder seg I kommunen, og det et ansvar for enhver innbygger I kommunen. Og det går hardt utover kommunens innbyggere når ikke de romfolket har engang noen toaletter å gå på. Da må de benytte offentlige områder som går utover andre. Det skaper konflikt. Konflikt mellom det norske folk og den mest undertrykte minoritet I Europa. Kan du bare beskrive den situasjonen som man nå opplever, særlig I denne byen da? Ja, altså, vi har jo mye avføring I parker, vi har mange som sitter og tigger på en måte som ikke så populær. Altså, det en uholdbar situasjon med menneskeavføring I offentlige parker I hovedstaden. Det mener jeg at kommunen skal forebygge. Snarere enn å straffe de for å gjøre det, for de har jo ingen alternativ. Du og jeg hadde gjort akkurat det samme, eller noe enda verre, at vi levde under samme situasjon. Og hvis du skal straffe, bøtelegge mennesker uten penger, så må du fengsle dem for at de ikke kan betale, for det har de jo ikke råd til. Og så skal du sende dem ut og gjøre dem til kriminelle, og da være med på undertrykkingen I Østeuropa, det ikke bra. Byrådsleder I Oslo, Stian Berger Røsland, dette må du få svar på. Hvorfor det ikke tilrettelagt bedre for denne store folkegruppen, altså rombefolkningen? Frelsesarmeen mener det kan være så mange som 600 av dem I Oslo. Nei, dette et stort problem I Oslo, og vi har fått en økning I problemet, og jeg mener at en av grunnene til det at Stortinget for noen år siden fjernet forbudet mot tigging. Det gjorde at vi ble en av Europas mest liberale byer lovgivningsmessig I forhold til dette, og ble sånn sett veldig attraktive for organisert innfrakting av mennesker for å drive tiggevirksomhet I Oslo. Jeg mener at det ikke noen menneskerett å dra til Oslo for å tigge på gaten. Det slik at de som kommer til Oslo på turistvisum eller kommer hit via Schengen-avtalen har et ansvar for å kunne sørge for sitt eget livsopphold. Og hvis man ikke gjør det, så kan vi ikke ha dem her. Så jeg mener at man burde sørge for å gjøre det mindre lett å organisere folk til å komme hit. Det veldig mye organisering bak dette, og derfor så burde man innføre tiggeforbudet igjen. Alternativt så har vi nå en sak I bystyret, hvor vi foreslår at det skal innføres en meldeplikt, slik at vi har en mulighet til å gjøre det litt mindre lett å komme til. Gjøre forholdene enda vanskeligere. Tror du det hadde hatt noe for seg, Knudsen? Forsvinner problemet på noen måte da? Ikke på noen som helst måte, og det veldig viktig å huske på at sånn som I Spania, Frankrike, flere søreuropeiske land, der har du den organiserte kriminelle virksomheten som dette her blir forespeilet som. De som vi ser I Oslo, det svært vanskeligstilte mennesker som uten velferdsgoder, uten rettssikkerhet som du og jeg tar for gitt, og derfor må de opp hit for å sikre barna sine for å ha et sted å bo resten av livet. Det må vi gjerne gjøre noe med. Det jo ingen som, ingen jo fornøyd med at det sitter folk og tigger I gatene. Det ingen som ønsker det. Men vi kan forebygge de problemene med dialog, med myndighetene I de respektive land, etc. Gjøre noe med den situasjonen. Ikke finne oss I undertrykking av mennesker. For når det kommer undertrykte mennesker hit, så ikke Oslos befolkning sånn at de har lyst til å være med på å undertrykke sammen de myndighetene som gjør det. Det ingen tvil om at I Europa store sosiale problemer. Gamle Østblokklandene har veldig store, og det klart at finanskrisen bidro ikke til dette. Men de sosiale problemene løser man ikke I en kopp
på Karl Johans gate, og man løser det ikke i en teltleire. Men de konkrete problemene som vi nå har her da, med at de faktisk gjør fra seg i parkene, at det også ikke bare går utover dem selv, men også alle vi andre som i parkene, bør ikke det løses nå helt konkret? Jo. Det for eksempel flere toaletter. Nei, jeg mener at vi ikke skal gjøre det, og grunnen til det at vi da på mange måter og legger til rette for at man skal være her. Jeg mener at vi ikke skal gjøre det. Men tror du problemet forsvinner ved at man da lukker øynene? Nei, vi lukker jo ikke øynene. Vi fjerner teltleirene, vi fjerner de problemene vi ser, og sørger for at dette, og på en måte reparerer det som blir konsekvensen. Men blir situasjonen bedre av det? Jeg ikke tilhenger at vi skal tilrettelegge. Jeg tror hvis vi tilrettelegger, så får vi flere, og vi gjør byen enda mer attraktiv i forhold til å være et sted som denne gruppen reiser til. Og det, ja, Knudsen, vil det ikke da bli enda mer attraktivt for alle andre også komme hit dersom man... Gjør det bedre da? Det er forskjell på tilrettelegging, og man får ikke veldig lyst til å dra til Oslo fordi man kan bæsje i porselen. Så enkel er ikke verden. Det er jo ikke sånn at vi skal gi de samme velferdsgoder som alle andre, så alle burde komme til Norge, for der kan de leve som konger. Men det er noe med å sikre grunnleggende rettigheter, og sette i gang med en gang. Med å gjøre noe med den situasjonen der de kommer fra. Det koster ikke mye. Det er bysamarbeid, altså dette er fersk og god politikk, moderne metoder som kan gjøre noe med situasjonen. Og den er ille, og hvis vi fortsetter å la det gå sånn, så vil vi bli rammet sånn som for eksempel Spania, som har organisert kriminalitet, hvor tenåringer trenes opp til veskenapping, narkosalg, etc. Dette er vi fullstendig forskånet for, og særlig den gjengen som sitter og tigger på gatene, har ingenting med slike kriminelle miljøer å gjøre. Ja, det siste tror jeg man kan diskutere, men det som du argumenterer for er jo at Norge bør ha en større innsats i østeuropeiske land og bidra til å lette de sosiale utfordringene der. Det tror jeg det er gode grunner til. Bare si at Norge gjør jo veldig mye gjennom EØS-avtalen i forhold til det, men det er det i og for seg Jonas Gahr Støre som må svare for. Mitt ansvar er å sørge for hvordan håndterer vi denne situasjonen i vår by. Og jeg mener at det vi ikke kan akseptere er at vi får en stor tilstrømning organisert eller ikke, med mennesker som bor i telt, som ikke har midler til livsopphold. Det kan ikke vi som bysamfunn leve med, og derfor så trenger vi tiltak mot dette. Men flere toaletter kommer det åpenbart ikke. Tusen takk for at dere var med i 1730, Arild Knudsen og Stian Berger Røsland.